Velkommen tilbake. Og riktig fottøy på tur er en av de helt essensielle tingene å ha på plass for at turen skal bli vellykket. Og nå mener jeg at jeg har funnet det optimale oppsettet for sko til langturer eller korte turer for den slags skyld. Men det her er da hemmeligheten til hvorfor jeg kan gå såpass langt hver dag. Nå har jeg tatt av meg på beina for å vise dere denne skoen, som jeg vil si er den viktigste skoen jeg bruker på langturer. Og det her er en sko jeg absolutt kan anbefale. Og det er Arteryx Norvan LD2 heter modellen. Men her igjen er prinsippet at velg en joggesko eller en terrengløpesko. Og det jeg synes er viktigst å passe på er at den har en forholdsvis stiv såle. Sånn at når du da tråkker på stein og sånne ting, så vil sålen ta godt unna. Du vil ikke føle at steinene stikker opp i foten hver gang. Ha en såle med forholdsvis godt grep. Denne skoen her hadde godt grep i starten. Nå begynner skoen å bli såpass slitt etter, jeg tipper, 2500 kilometer. Dette er altså skoen jeg bruker 80% cirka av tiden. Og hvis du hadde gitt meg valget om at jeg bare kunne ha én sko på hele turen, så tror jeg faktisk hadde valgt den her foran fjellsko. En annen egenskap som jeg gjør at eller jeg mener at denne skoen her er helt overlegen i forhold til andre sko jeg har brukt, er at den har en sånn foam inni her, og den foamen er laget sånn at den ikke suger vann. For tidligere så har jeg prøvd å bruke vanlige joggesko på sånne turer, og problemet er at når de blir våte, så tar det vanvittig lang tid før det tørker. Dette er en sko jeg altså bruker som en vadesko, fordi den sitter godt på beina. Da tar jeg med sokkene, jeg tar ut sålen inni, og så vader jeg rett over. Når jeg da slenger på meg tørre sokker og en tørr såle oppi, så føles faktisk ikke skoen veldig våt, og det tar ikke veldig lang tid før jeg går og føler meg egentlig helt tørr på beina igjen. Så akkurat en sånn modell her, terrengløpesko, vil jeg si faktisk er den hemmelige suksessen til hvorfor jeg klarer å gå så vanvittig langt på en sånn tur. Og de sier at 100 gram på beina tilsvarer 3 kilo i sekken. Og kan du da gå med et sånt par her som veier, det tror jeg veier 200, rett over 200 gram. De lette fjellskoene jeg har veier 500 gram. Og hadde du heller gått med noen tunge lærsko, så kunne du høye tunge lærsko, så snakker du sikkert fort en kilo. Og det merker du hvis du skal gå 3-4 mil om dagen. Og skal du uansett ikke gå så langt, så kommer komforten til å gå vanvittig opp ved å velge noen sånne sko. Noen vil kanskje stille spørsmålstegn ved å gå med joggesko og tung sekk, og at det ikke går overens. Og der vil jeg rett og slett si at så lenge anklene dine tåler det her greit, så er det ikke noe problem. For min del så kan jeg fint gå med en ryggsekk på opp til 35 kilo og joggesko, gitt at det ikke er alt for ulent terren, men typisk sti som det er mye av, da er det null problem å gå med disse skoene her. Så det her er da et par sko jeg definitivt vil anbefale. Og så neste sko, som også er veldig essensiell på en sånn tur. Før vi gyver løs på siste skoen, som jeg mener er helt essensiell å ha på lengre turer sommerstid, så er det et tips som jeg også mener at folk burde sjekke ut, og det er spesialsåler. De her har fått kjørt seg nå på gjennom hele turen og begynner nok å takke for seg. Men det jeg vil anbefale er å finne ut hvordan type fot man har. For min del så har jeg en vanvittig høy fotbø. Så hvis jeg står på en glassplate, så er jeg bare nede på forfot og hælen. Og ved å da ha en såle her som er bygd opp i midten, så får jeg mye mindre trykk på beina. Og sånn vil jeg da rett og slett unngå en del av trykksmertene som man typisk kan få på lange dager.
så jeg vil helt klart anbefale, sjekk ut hvordan type sko eller hvordan type fotblad du har. Det får du gjort i en del sportsforretninger, og gjerne noe litt bedre sportsforretninger. Og få deg innleggsåler. Pass også på at skoene passer til innleggsålene dine. Det vanvittig smart. Den skoen her. Og det ikke nødvendigvis akkurat at du trenger denne modellen. Jeg vil fortsatt ikke si at jeg vil gå 100% god for modellen. Og det rett og slett at jeg har brukt den for lite på tur. Jeg startet med en La Sportiva-sko, ganske tilsvarende. Den måtte byttes ut fordi at den leppa her ikke hadde Gore-Tex i seg, og derfor lakk alt for mye, og da ble til gjengjeld ikke brukt. Så når jeg kom til Setermoen, så byttet jeg over til en Arteric-sko. Og siden jeg da brukte den såpass kort, så ville jeg ikke gå ut og anbefale akkurat denne modellen. Enda. Men prinsippet er det jeg mener er viktigere. Dette er en sko som veier ca. 500 gram. Og ha en lett fjellsko, ikke for høy. Jeg synes ofte det er greit å ikke ha det i lær. Lær er gjerne mer slitesterkt, men du får en mye tyngre sko. Det som er fint da, når denne veier såpass lite, er at du fortsatt klarer å holde farten oppe, grunnet den lette skoen. Derfor er Alfa Omega ha en lettest mulig sko, og ha den med Gore-Tex. En annen fordel med en sånn sko som ikke er Gore-Tex, er det at skoen også tørker rimelig mye raskere enn en lærsko. Når en lærsko først blir gjennomvåt, så kommer du til å slite med å tørke den på en sånn tur. Og det som gjerne er typisk, er at man har en del dager med regn eller en del dager med myr på disse Norge på langs-etappene. Og da blir du kanskje nesten uansett våt på beina, og da er det greit å kunne få tørket det forholdsvis raskt etterpå. Så jeg vil rett og slett oppsummere det hele med å si at velg en lett fjellsko som er halvhøy, og et par joggesko. Og joggeskoene, det er mine favoritt, helt klart. Så hvis du likte videoen, så gi den en tommel opp. Husk å trykke abonner under, så slipper du å gå glipp av nye filmer. Og så ses vi i neste film.